Altså, vi vet jo sånn grovt sett hvilken vei det går med klima. Og det går den gale veien. Så det som kommer til å skje fremover, at klima kommer til å bli verre og verre. Vi kommer til å merke det i større og større grad. Og det er ingenting som tyder på at fokus på klima vil forsvinne. Med et sånt bakteppe, så er det klart at du må ha folk som kan noe om hva de store miljøutfordringene er, og de må ha kunnskap om hvilke mulige løsninger som er der. Og de personene kommer til å bli ettertraktet, altså de som kan bidra til å utvikle bedrifter og virksomheter i retninger som er mer i samsvar med de målene som er satt, og det som kommer av sterkere mål fremover.